Her er da en MBBR-bærer, som hovedfunksjonen er å lage masse areal for bakterievekst. Det er bakteriene som renser avløpet, og jo mer areal vi har i prosessen, jo større kapasitet har vi til å rense. Så på alle flater inne i bæreren her, så bor det masse bakterier som er med på å rense for fosfor og for nitrogen. Så det vi har gjort, det er å få den biologien som er veldig god på fosfor til å bosette seg på en sånn bærer. Det geniale med HIAS-prosessen er at vi kan rense avløpet med biologi. Vi slipper å bruke kjemikalier som har et stort CO2-fotavtrykk. Og vi kan gjøre hele rensejobben for fosfor med biologi. Vi kan også da lettere gjenvinne den fosforen i etterkant, når den fosforen er bundet opp i biologi istedenfor kjemi. Da kan man hente ut igjen det fosforet fra biologien og lage et gjødselprodukt, sånn at man får brukt det fosforet i landbruket for eksempel. Vi begynte i pilotskala for ca. 10 år siden, og så har vi hatt en større anlegg i drift, ca. 10 000 personekvivalenter i drift nå siden 2016. Og så har vi hatt den fulle utbyggingen på HIAS, som var ferdig for ca. et år siden. Så nå har vi ganske god fullskala erfaring med prosessen. Det virker som det skal. Det virker egentlig bedre enn vi hadde håpet på. Vi har snakket mye om fosfor. Prosessen fjerner jo ikke bare fosfor. Vi fjerner jo også nitrogen. Så det er egentlig et lite kinderegg, denne løsningen her. Her ser vi den samme biofilmbæreren med etablert biofilm. Så den bæreren som var hvit i utgangspunktet, den er nå ser litt skitten ut, og den skitten, det er den biofilmen som gjør rensejobben. Og her sitter det da ulike bakterier, noen som er veldig gode til å fjerne fosfor, og noen som er veldig gode til å fjerne nitrogen. Og også bakterier som jobber med organisk materiale. Så alle de ulike bakteriene som skal gjøre rensejobben sitter på den samme bæreren i den samme biofilmen. HIAS-prosessen er jo i grunnen bare en kombinasjon av to velprøvde teknologier som har eksistert i bransjen i mange tiår. Aktiv slamprosessen, som den type biologi som vi bruker, har eksistert siden 50-60-tallet. Og MBBR, som da begynte å få bakterier i en biofilm på en bærer. Og noe mer hokus pokus enn det er det i grunnen ikke. Vi gjør den biologien som er kjent fra annen type teknologi, og vi gjør den reaktorutformingen og den optimaliseringen med å få opp kapasitet som MBBR gir, og som er kjent også noen tiår bak seg i bransjen nå.